Hei og velkommen til Vestfold i dag. Det 8. mars, og det kvinnedagen. Og i forbindelse med det så reiser du rundt og holder foredrag om Marie Høeg. Hvem Marie Høeg? Marie Høeg, hun var en kvinnesakskvinne og en fotopioner som levde på slutten av 1800-tallet og begynnelsen av 1900-tallet. Og hun var veldig opptatt av kvinnestemmerett og arbeidet for den både lokalt og også sentralt. I tillegg så var hun en fotograf som levde av å ta fotografier og hadde sitt eget yrke. Og har blitt ganske kjent på grunn av litt spesielle bilder som hun etterlot seg. Hva betyr egentlig kvinnedagen for deg? Det betyr veldig mye. Det er mange sterke kvinner som har gått foran, og det kan vi som lever i dag være glad for. Ja. Den kvinnedagen ble jo lagd for å få stemmerett kvinner. Føler du at det er like stort behov for å ha kvinnedagen den dag i dag? Å ja da, det er ikke likestilling enda. Ja, hva er det du synes er viktig å legge fokus på i år for eksempel? Ja, det er lik lønn for likt arbeid. Det er veldig viktig. Er det andre områder som det fortsatt trengs likestilling på? Kanskje vi skal arbeide for de kvinner som kommer fra andre land. De trenger støtte og hjelp. Hva betyr kvinnedagen for dere? Kaffe og kake. Nei, men det er sikkert fra gammel tid at det er jo noe som betyr noe. Vi hadde sikkert ikke hatt det så bra i dag hvis ikke det hadde vært for det. Så de har vært flinke, de som har stått på fra tidligere tider. Jeg synes det kan bli for mye av det, likestillingsmase. Hva mener du med det? Jo, det er hjemme og sånn, at damer klager på mannen sin at de ikke gjør nok og sånn og sånn. Det var jo ikke sånn for noen år tilbake. Da var det jo sånn at damene kunne gjøre litt mer uten å klage på mannen sin. At han gjør jo gjerne noe ute. Så det er... Jeg tror det hadde vært mer rolig hvis det hadde vært sånn, at damene var fornøyd. Marie Høeg er jo, jeg skal innrømme at jeg hadde ikke hørt om henne før. Og jeg merker jo det at du kan utrolig mye om henne. Så hva er det som har fascinert deg sånn med Marie Høeg? Altså, jeg har jo drevet en del med kvinneforskning og har jobbet blant annet med kvinnestemmeretten i Vestfold. Og hun var... den kvinnen i Vestfold som utmerket seg mest, fordi hun var spesiell, hun var veldig sterk, og hun turte å leve annerledes enn de fleste andre kvinner gjorde. Og det er klart at da, man blir jo nysgjerrig på sånne som stikker seg ut fra mengden på en måte. Og så var hun veldig, veldig flink til å motivere andre kvinner, og fikk de også med på sitt engasjement i kvinnesaken. Litt av charmen med å være her, det er jo selvfølgelig at jeg får kake også. Vi er straks tilbake. Hei og velkommen tilbake. Vi er fortsatt på Midtløkka. Vi skal kikke litt nærmere på hva egentlig kvinnedagen betyr for folk. Det er jo først og fremst den delen som vi har gjort for Horten som du har lagt fokus på. Men du brukte jo faktisk bare 8 år av det 83 år lange livet sitt. Det er sånn. Hva er det du rakk å utrette på den tiden? Hun stiftet 4 foreninger, som var kvinneforeninger av ulike slag. Og hun jobbet for tuberkulosen, og hun klarte å utbre dette engasjementet sitt til ganske konservative kretser egentlig i Horten. Og blant annet marineoffiserhustruene som faktisk hørte på Marie og som hun klarte å motivere. Jeg fikk jo med meg her i stad at det var jo ikke så mange her heller som hadde hørt om henne før.
Jeg tror kanskje at hun er mer kjent i lokalmiljøet i Horten selvfølgelig, enn det hun er i de andre byene i Vestfold. Men min erfaring er at kvinner faktisk er interessert, og at det å høre om noen som har gått veien før dem og som har gjort en jobb i forhold til kvinnesak, det er for mange faktisk interessant. Hva synes du om kvinnedagen? Kvinnedagen, den er ok, men jeg vil jo si det at den skulle vært innført da jeg var barn. For da var det, du skjønner, mødre, bestemødre, tanter, damer, de hadde ingenting å si. De var mann under dani. Og jeg vil si, i dag er det gått alt for langt. Vi har fått alt for mye, vi damene. Hva mener du med det? Jo, nei, jeg mener at vi er født til å føre slektene videre sammen med mannen. Mannen er der som forsørger, konen er der som, ja skal jeg si, administrerer hjem, steller med barn, og jeg synes at disse stillingene som er nå på høyeste plan, jeg synes ikke det er riktig. Jeg er for gammel. Kvinnedagen er jo, den startet jo for oss å få stemmerett til kvinner. Hvor viktig er kvinnedagen i dag for deg? For meg så er kvinnedagen viktig. Enda så har vi ikke likestilling på alle måter, men det viktigste for meg er egentlig at vi skal bli bevisst vår historie, og at vi vet at det er mange som har lagt ned masse engasjement og masse tid og krefter på at vi skal få ha det sånn som vi har det i dag. Og blant annet nettopp Marie Høeg, og at vi løfter de fram på den dagen, det er veldig riktig, synes jeg. Føler du at det er for mange glemte helter der ute? Det gjør jeg, og jeg føler kanskje spesielt at det er for mange kvinnehelter som glemmes, fordi at historien har opp gjennom tidene vært veldig mye mannens historie, hvor kvinnene har vært oversett og forbigått i stor utstrekning. Kvinnedagen har faktisk vært 100 år i Europa i dag. Første gangen den var i det hele tatt, det var i 1908. Men vi skal avrunde dagens program, så skal du straks få turbo. Vi ses!